I dette tipset skal du få se hvordan du bruker nye bakgrunnsfiltre i Teams som heter Uskarpt portrett. En tøff nyhet som du absolutt ikke bør gå glipp av. Så følg med. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du bruker det nye bakgrunnsfilteret i Teams som Microsoft kaller for Uskarpt portrett. Dette er et mer naturlig alternativ til standardfilteret med dosen bakgrunn som mange bruker på Teams-møter i dag. Ja, for det gamle filteret kan ofte se litt unaturlig ut og litt kunstig for de som ser deg i møte. Du skal også få se hvordan disse bakgrunnene ser ut sammenlignet med hverandre, slik at du kan velge det alternativet som du synes er best. Det er som alltid enkelt å få til selv, bare se her. Du kan begynne med å starte opp Teams slik som dette. Nå kan du starte et nytt møte her oppe på menylinjen i Teams, så er du nesten klar. Legg til møtedetaljene slik du pleier å gjøre. Slå på kamera og mikrofon. Ja, her er jeg. Hei, hei. Men før vi aktiverer fotobakgrunnen i møtet, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Først skal jeg vise deg forskjellen mellom uskarp bakgrunn, som du sikkert kjenner til fra før, og nye uskarp portrettfunksjonen i Teams. Inne i Teams-møtet kan du starte med å klikke her på kameraikonet oppe til høyre på menylinjen i Teams. Deretter velger du standard uskarp bakgrunn her i menyvinduet. Resultatet er meg med litt tåkete bakgrunn, som du sikkert kjenner igjen fra mange Teams-møter. Litt kunstig og rar, men fint dersom du ikke har ryddet på kontoret på en stund, eller du har noe annet du vil skjule i bakgrunnen. Ja, for det ser litt rart ut, og det er her den nye uskarp portrettbakgrunnen kommer inn. Den skal gjøre at du vises litt mer naturlig på møtet. Så la oss aktivere den og se hvordan den ser ut. Klikk her på kameraikonet igjen, som du gjorde sist. Deretter klikker du på den lille pilen her på uskarp-ikonet som du klikket på forrige gang. Denne gangen velger du uskarphet for portrettinnstillingen, slik som dette. Som du ser her på resultatet virker bakgrunnen litt mer naturlig, samtidig som den ikke viser detaljene i rommet bak deg. Så har du det litt rotete, vil dette filteret fortsatt gjøre en god jobb med å skjule. La oss sammenligne begge modusene ved siden av hverandre. Ja, det er en tydelig forskjell mellom disse to. Og hvem av dem liker du best? Ja da, for nå har du nemlig et ekstra valg til en god bakgrunn på neste møte. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.